Mitt navn er Arild Lærvik. Jeg er professor i transportøkonomi. Transportøkonomi det omhandler hvordan transportsektoren utvikler seg i en økonomi i utvikling, enten det er for å løse fattigdomsproblem eller det er innenfor OECD-området. I rike land så er det ett kjennetegn. Transport øker når økonomien viser vekst. og transport den har en betydning som blodomløpet i kroppen og effektive transporter, forståelse av transportmarkeder, er det dette kurset vil komme til å konsentrere seg om. Men i tillegg til å tilse strategisk i transportsektoren, så handler det også om de problemene transportsektoren skaper for velferdsutviklingen, som køer og kødannelse, som miljø og ikke minst klimaproblemet, og veldig mye av klimaproblemet det handler nå fremover om hvordan å få kontroll med transportsektoren. Og til slutt. Så kommer vi til å gå inn på det viktige prioriteringsproblemet. Hva slags type infrastruktur skal vi prioritere? Det er en politisk prosess. Men fagfolkene gjør nytte- og kostnadsanalyser, og det lærer man i dette kurset. Så velkommen til innføringskurset i transportøkonomi.